Velkommen til et nytt veikurs. Denne gangen så tar vi for oss dra i dropperfiske, altså tørrflue kombinasjon med nymfe, men også tørrflue kombinert med tørrflue. Jeg har med meg Nuno Duarte i dag. Han en fryktelig dyktig fluefisker. For de som kjenner meg og mitt miljø fra før av, har nok sett en del av Nuno. Men for mange så sikkert Nuno litt ny. Men jeg har referert mye til Nuno, så hvis dere har fulgt med på veien en stund, så har dere hørt navnet hans før. Dette da hovedsakelig et elvekurs, men det kan være det kommer noe stillevannsreferanser underveis. Men altså hovedsakelig et elvekurs.